I dag blir en litt annerledes urban exploring film. Jeg skal teame opp med en god kompis av meg som aldri har vært med på urban exploring før. Han har vært med på noen andre gale greier, men aldri urban exploring. Og vi skal ha med oss en ganske proff guide. I tillegg så den filmen her sponset av Rhone, som har laget noen sweet ass hårprodukter. Og i dag tenkte jeg lage meg en skikkelig sveis. Jeg skal bruke Rhone Hold Paste for å se om sveisen min faktisk klarer å holde hele dagen. For de som kjenner meg godt, så vet jeg at jeg har masse verver i håret. Det sånn man vet om folk man kjenner godt, ikke sant? Så det faktisk en utfordring fra før av. Det også en av grunnene at jeg nesten alltid bruker caps eller lue eller hjelm. Det faktisk helt sjukt hvor godt den sitter. Det blir sveis med en gang. Min kjære venn her et eller annet sted. Jeg tror vel at de fleste av dere har skjønt hvem det jeg skal være med i dag. Han vet jo ikke at jeg kjører den lille rare bilen heller, så det blir en overraskelse i seg selv. Ja, hva tror du er parkert den da? Jeg vet ikke hvilken bil du kjører. Ja, vi får lete etter bilen da. Du, er det travbane her? Det er travbane. Men stopp, jeg må bare se på hest. Jeg må se på hest! Hest! Det er jo ikke hest her nå! Hest! Er det ikke hest her nå? Jeg må bare se om det. Hallo? Se, Jotterskjøtt! Se, Jotterskjøtt! Se på den! Hallais! Hei! Hei du hesten! Jeg heier på deg! Det gikk ikke veldig fort det der. Jeg tror ikke det fint opp på i dag. Jævla kul grill det, Jotterskjøtt! Den er full av flekker. Har du flekket til grill? Ja, se da! Hæ? Ja, yes, du har flekket til grillen, du! Hvordan fikk du til det, Jotterskjøtt? Full av flekker, da! Det kalles jo steinsprutt, da. Er det steinsprutt? Hest! Hvor mye hest skal du ha med? Nei, det blir en del. Det er nye greier med filmen at jeg skal alltid ha med i hvert fall en 4-5 hester i hver video. Hva er det du har med i dag? Den kan... Nei, den sitter med andre i. Det hadde vært rart hvis det var... Nei, den sitter med andre i. Kan du ta gamle trikset, da? Hva er det med den der jævla A-klasse, da? Hva er det med den beste motstyr? Det fordi det bilen det består av, vi kommer ned igjen, se! Her skal vi bo! Ja, det ble jævlig trømt. Jeg bare tuller med deg. Sånn en liten A-klasse der. Du, sjekk grillen. Du må sjekke grillen. Alvor? Det fet grill. Kjørte du på en fugger på vei hit, eller? Fugger! Du kan si hei og hopp mens jeg ligger. Hei og hopp. Velkommen til hverdagsliv med kong Alvor. Åh, se på ryggeskillet hans. MTV Creep inside. Her har vi anlegg, ratt, brekk, vindu. Du var sist. Det var gøy da. Jeg håper ikke vi fikk sånn der 11 times fjelltur i dag. I forrige gang gikk vi over fjellet. Ja. Nå skal vi inn i fjellet! Vi skal gjøre så mye sjukke greier i dag. Jeg tror ikke du aner engang. Vi snakket jo om sist gang, og det så vi. Jeg tror vi snakket om det i hvert fall i filmen din fra Vik Besseggen. At det hadde vært gøy å prøve flere ting. Så da tenkte jeg, hvorfor ikke dra med Jotterskjøtt på Urban Exploring? Og du er jo Vestfold-gutt. Ja, det er jeg. Og i Vestfold så er det faktisk, man skulle ikke tro det. Det er mye her. Det er mye greier i Vestfold, liksom. Det med der jeg bor er det bunker nesten. Ja, til og med der hvor, altså Jotterskjøtt bor i en bunker, da. Jeg bor nesten i en bunker. Vi skal møte en kar som jeg kjenner, han skal guide oss. Safari, bror! Turist i sin egen... Turist i egen bydel! Turist i egen bydel! Bydel. Du må kjøre rundt. Åh! Den bilen her ikke lagt for dette. Her er det jo greier. Se her, ja. Yes, ass. Ja? Faen. Det blir kryping. Klar for det? Jeg hadde ikke vært av så små høren, Alvor. Får du det? Jeg er ikke helt gira på deg, merker jeg. Det er pusset ut, ass.
ikke helt min din greie. Nei, det jo ikke det. Mener du det? Jeg var helt overbevist at krabbe og krype var din greie. Jeg forventet noe annet, det ikke sånn der... Så skulle du kjøre bilen din helt, hele veien inn, og så kan man skli inn der. Hello! Nei, hva faen? Nå blir jeg bare livredd nå igjen, altså, jeg kødder. Jeg ikke glad i sånn trang. Nei, jeg ikke noe glad i det, altså. derfor er jeg helt klaus, altså. Hvis du tar den her... Jeg går inn alle. Den her, sier. Her det masse plass, Jokus. Deilig. Det blir god plass her med en gang. Den litt trangere akkurat her. Jeg tror det mye chillere enn det du ser for deg. Ja, vet du, har den litt verre. Klaus må gå inn i der. Ja, men Klaus var bare godt av, vet du. Det sunt. Jeg tenker at det kommer til å gå helt fint. Nei, gå inn i der. Dritbra, Jokersen. Yes! Uff! Du kom deg inn, man. Dritbra. Skal vi gå og titte? Bare gå. Oi. Sjekk her, Jokers. Ja, herregud. Sjekk her, da. Fader. Sykt. Se her, takker du alltid ønsker deg en jodt. Hei, gud. Wow. Det kan man gjøre til vanlig. Ja, vi gjør det til vanlig. Ja, det gjør jeg, ja. Wow. What? Så her, Jotersen, er en gammel flaske med pess. Pess? Det gammelt, wow. Det gammelt nazi-pess. Det rart mye drit som samler seg inn på sånne steder, ass. At det hvert sted der så finner jeg en ølflaske? Jo, alltid. Men det jo blandevann her, da. Burn. Ja, masse blandevann. Blandevann, piss og bong. Piss og bong. Ja. Der vet du! Små høl! Store greier. Ja, det sant. Ja, men da er vi offisielt i gang. Ja, jeg tenker bare umulig å gå inn i det hølet der. Ja. Ja, men du fikk det til. Ja. Det dritbra. Svissen holder. Det fin sviss. Ja. Kan ikke fatte vært inni der. Masse regn. Nå har jeg begynt å bli sur hvis man ikke kan kjøre hele veien frem. De siste gangene jeg har vært på tur, så har jeg kunnet kjøre hele veien frem hver gang, og nå kan jeg ikke det. Går inn på militært område. Se her, ja. Vi har ølboks i hvert fall. Bang! Ritt til skogen! Skræff! Boom! Bang! Jeg har pøkket mora di! Hva? Det ikke krig da. Ja, for det jeg gjør i krig. Da sier jeg at jeg har pøkket mora di helt til fienden blir skikkelig leise. Det er vi ønsker på nå. Ja.
gå inn her nå. Fy faen. Det var veldig bra. Det var bra, Jotsen. Ja. Bare se hvor jeg går. Ja. Faen, min røyk her. Fy faen! Oi, oi! Kikk her da! Fy faen! Heppa! Fy faen! Og sveisen fin! Syk i hele veien her, jo. Shit, ass. Kjør på, Jotersen. Dette har du godt av. Tar du fotbad når du kommer hjem? Det det beste som finnes. Fotbad, jeg elsker fotbad. Folk har liksom sluttet med fotbad. Det skal jeg gjøre etterpå. Jeg skal ha fotbad, grønnsåpe, bøtte, varmt vann. Se her, da. Den lukta her. Ja, det deilig. Det en lukta her, vi som liker sånne her ting. Det den vi liksom går etter når vi skal på tur. Det en madrass til å sove. Mm. Det du ikke vet, som jeg har alt skjult for deg helt til nå. Jeg bor her nå. Du bor her nå? Ja. Åh, god plass i det, ass. What? Det her har vi jo sett før. Ja, som sivilforsvar. Greie, ja. Ja. Og her går du videre også, ja. Her loungen. Lounge. Ja, nå. Jeg kan anbefale å gjøre det på en annen måte. Snakk om å pakke seg selv inn, da. Konge. What? Her bor jeg. Hva vi leter etter nå, Halvor? Hva vi leter etter nå? Ja. Hør! Langt å gå. Bunker i hvert fall. Fitt, da. Det ikke mye her. Velkommen inn. Velkommen inn, ja. Du synes jeg roper velkommen inn. Velkommen inn! Jeg bor her nå. Se her, ja. Oi! Hallo! Wow! Yes! Elsker trapper! Oi, herregud! Hvor svært her? Det noen som prøver å innrede seg her. Jeg har vært på herre. Jeg har vært på Home & Cottage. Home & Cottage? Dette får meg heter. Kaller du den butikken for det? Nei, jeg vet ikke hva det heter. Jeg husker for det. Home & Cottage? Vet du hvem som jobber på Home & Cottage? Nei, Kim Strandvik. Kim Strandvik? Ja. Så fortsett du bare videre innover. Ja, så går du ut på andre siden her. Se her! Nei, se der ja. Se her ja. Her bor jeg! Er det sveis, ja? Ja, men er det sveis? Litt vått, men den er på plass i hvert fall. Og selv med alle de vervene. Ja. Hallo? Jeg er kald og våt og tørst. Flesk og duppe! Jeg bodde her nå! En stor eiendom med garasje og tre bunkere. Det er bare opp, eller? Ja. Et pæl sovrum. Er det speil, men? Oi, jævla! Du har en på hodet nå. Nei, jeg var ikke det. Er det greit? Gutta på tur, da!
Tante? Konge. Ja, hør. Det er hør. Det er typisk, det er jo her jeg skulle hatt kraftig lyset. Da har vi jo nesten ikke batterier igjen på lommelyktene. Herregud for en dag! Åh, shit ass. Da tuter vi hjem ut. Jeg skal sippre bort til bilen. Og så skal du tur hjem. Nå skal jeg hjem og skal ta fotbad. Fotbad! Fotbad! Skal du ta fotbad? Nei. Ikke det? En bøtte? Bare en vann? Grønnsåpe? Nei, nei. Hold du svissen da, det er det alle lurer på. Hold du svissen. Det er fankeren med sviss! Se på svissen, Jotterskjell! Fin, fin sviss, du også. Du litt mer bra mot lyset. Fram, fram, fram. Her da, det den pannet sammen. Vet du hvorfor? Bruker ikke Rome, vet du. Jeg bruker ikke Rome! Det snøstorm ute, liksom. Hvis du ser nå, ser du hvor mye snø det på leksehuset min. Oi, oi, oi. Jeg hører at det travløp nå. Han var ikke kommet! Sjukt! Nå det faen meg travløp her, vet du. I snøvær. Sveisen holder! Ja, det ble vinter i dag da. Men en ting sikkert da. Spons eller ei. Det det heftigste greiene jeg har brukt. Jeg har en sveis liksom. Jeg har en sveis liksom. Altså, det den mest værutsatte dagen jeg har vært med på i hele år. Og jeg har fortsatt fint hår! Rome anbefales for the real. Skriv i kommentarfeltet hva dere vil at jeg og Jottersen skal gjøre neste gang. Hva hadde vært gøy å se meg og Jottersen gjøre? Jeg har noen ideer allerede. Jeg vet at Jottersen har noen morsomme ideer også. Men ta det i kommentarfeltet, fordi vi opp for å lage mer gøy innhold. Hvis dere synes at vi en bra kombo. Og så må dere selvfølgelig huske å bjelle og like og alt det der. Veldig bra! Tusen takk! Bye bye!